fra hønefolken her i løpa. Det fint det her. Veldig fint opp. Ja. Gjøran, 2-9-86 mellom 2. Det er laget. Vil du være med i kampens sete her? Thank you.
82. Hvite biler, tar han. Ja, jeg lurer på om det er det. Og ja, da har du gæren farve på bilen din, mister, for det vil ikke klokke. Ja, får vi se om det er hvit bil, ja. på Hansen. Første mellomtid passering, da må vi tro gjerne for slutten her, skal du klare det? I den klassen her på Trond Dobbeltrøm Martinsen, ikke uventet det, for han har det. Fire påbover. Nå kommer ikke. Ni 28. Kristian. Kommer opp der. Kommer det flere skaffroder etter deg, Herbjørn Skjærere, bak. Herbjørn Holstad legger seg inn bak Herbjørn i åpning, altså. Hører litt bak. Og på hvit. Thank you.
8.39 kommer Ørlisse Heimre. Petter Paulsen. Ikke noe mellomtrykk på deg. Få gå. Sliter litt med mellomtider. Mellomtid på deg. Mellomtid, og så plutselig så er det slutt. Jeg tålte ikke pausa. Mellomtid nå da. Det er ikke. Det synes vi kan svarte kommer oppover her nå. Magne Gjerbaug, Trøndelag, Navs Motorsport Trøndelag. Søndagstur, vil jeg si.
2-3 tidligere på denne løpet. Nærmest av Bolle som begynner å høre ham komme ned i bakken her. Kommer Grønna da forover her. Kom her, Gøtre. Volvo original på ett. Kjører fire ut nede, eller hva driver han? Vi skal kjøre bilen. Kom igjen da! Kom deg til mål! Det blir noe drøft ut fra ting under den bilen. Han kommer. Han kommer siden, så får vi deg. Ja, ja. Det er 36, gjør vi. Holder utover nå. Det er spennende her nå, da. Da ligger han i hvert fall... Det er på skolen, siden det er mye bra forhold. Forstår opp, og så kommer det snart. Inne på 54-61, ja da. Det er 31 på mellomtid, der er det ikke man blir til å ta. Vi ser hva Glenn kan få til på slutten her. 53-50 hadde du i første omgang. Kjører på hjemmebane, så absolutt. Inne på 54-64. Det gjør vi, 29-33. Vi har grepet her på første mellomtidpassering her nå. Hansen. Vi klemmer til, ass. Vi har ikke det, men det kan bli en bra fjellekar her nå. I Østfoldhus er vi inne på 53. Det er nøyaktig samme tid som Hansen. Karl her da. Og så kommer vi til å komme her. Det er tungt av. 9-0-1 i land. 29-0-1 og raskeste mann på land. 9-0-1 og raskeste vår første mellomtid på land. 52-28 her i første. Vi skal få bedre Asili her nå, for det er inne der, ja, 52-63 er da. Hadde han i første omgang. To. Og gjør 50-40. Det er vondt å kunne gjøre det på siste del biter hos deg. Vi skal se hva du klarer. Magnus er inne på 53. 29. Litt raskere, men du er helt i topp her nå med det. Og hvordan kommer det her?
inne på 53-0. 75-0. Kirsti Leddein skal han sette støtte på Bråten. Han får 28-75 altså. Passasjeren kommer opp over her. Fort opp igjen. Men han gjorde en feil inngang her og ble stående på tverren og har spolet litt sine muligheter. Klokka løper og det blir ikke noe ut av det. Og er inne i mål på 1-27. Her skal det fyres. Kommer Grøtterud opp her. Gjør 50-29. Da spørste om han klarer 10 etter Grøtterud. 50-90 var det. Ja, 50-01 fra Høstermannen er gått her. Og bunger det litt på bål her, men gjør 50-29. Seks i mellomtid på Nilsen her nå. Inne på 51. 9.69. Her nå, den åpningen der, Martinsen. Nå er det på der til åpner nå, Martinsen. Ja, det er jo det. Inne på 52-70. Lise, nå skal vi se. Ja. Så det er nok ikke mer. Den presser seg inn på 58. Og da skjedde det. 29 blank. Legger seg på plassen. Åh, da skjønner du skal holde på Larsen da, eller skal det bli sammo her? Da blir det spennende. 1.62 har Larsen. Hoppen Larsen på Hustar, så da blir det. Bra driv! Nei, det går ikke! 26.82. Inne der, 40. 9.74 var under. Så er Ask. Der stuper vi inn. Det går ikke. Nei, det gjør ikke det, Herbjørn. 26.71, ja. Der er Herbjørn Ask. Geir Paulsen, nå er det noe på gang her.
Gjert Bergsen kommer oppover her, fire på. Gjør en god sving nå, Lena Maskin. 49-51. Det var du klar på slutten her da. Det er det tørre å holde for deg. Få medlemmer. Inne på 49-96. 67. Og kommer opp her. Da myter sett inn attack her nå da. Vi finner Subaru. 49-04. 26-23. 26-23. Er i støte med sin Citroën Telemark-gutten her nå. Kommer de fullt trøkk oppover her med sin Citroën X-Ara. Han blir bestetid på siden her nå. Ja, gjør en krass intersving. Ja da, det gjør han. Ja, spørs om du klarer å ta igjen opp på slutten her. Og meg der kommer. Kommer han fort nok. 48-23. Det er en kanon til idrettsøverden. Åh, var nede på 40. 26-63. For å si han er glad. Oppover. Er det bare å fire på? Kommer for seg, så det klarer den. 48. De er på vei oppover i løypa. Nå. Gjør 52. 37. Kommer opp her nå. Går inn på 55-09. Vi er altså på mellomtidpassering, du. Hva er det du driver med? Inne på 56-30. Han legger seg på 49-80, ja. Og da blir det den andre bollen. Ja, han går til tet med det, Trøtta. Det var litt ikke sett det her. Det la Svarten Berntsen er på vei oppover. Inne på 51-05. 28-99. Gjør 52-26. 50. 27-23. Det er den siste delen opp her da. Finner det rett i hår og hår og finner på her. 50-80-80 gjør han. 50. En gang til.
Den er bra, Kato. Inne på 49,72. 27,50, ja. Kato her nå. Det knasa. Går det? Ja, ja. Du, den klassen her. Bare gire på her nå, Tommy. Og her er de sluttfasen av sitt andre forsøk her på Nordfjell. På 56,95. 28,27 på Kenneth. I 5.35 har du. Den skal vi slå nå. Kom igjen. Fyr på. Se der, ja. Den gikk i 1.75. Kommer her. Erkel. 26,09. Raskeste av disse som har kjørt det nå. Evo 6 her. Da er det noen kjøreren. Da er det flyt i kjøringen her. Inne på 48,66, ja. 40. Kommer her med sin Mitsubishi. Klare 49,95. Vi har da, han gjør 26,30. Mellomtidpasseringen. Han gjør faktisk fasen her da. Det blir spennende nok dette. Kommer han opp her nå. Gjør det, ja. 43,26. Inne der, 32,85 i gangen. Hvordan grøter du er ved den mellomtidpasseringen der? Ja, da spørs det om ikke... 59,64 må du under. Skal du stå over her nå? Kommer her med sin Volvo, bremser seg inn her nå. Ja da! Det er bra gjort inn å få det her i system. Her går det så røyken fraser, ja det gjør det! Da er det fått og svingt her, det kan du se. Det er noe galt i forstillingen der. Han har problemer med å komme seg til... Nei, han prøver å prøve seg til mål. Da er det så her, det er og det stopper igjen. Da er det fritt, og nå er det som en kjøl. Da er det som en kjøl. Det er bare røykelegger, alt som er her. Men Marit er på vei oppover. Og med autosalg, vet du, så går det unna.
Anders Bråten som leder her med 51-82. Inne der på 52 minutter. I mellomtid. Da spørs det om det går fort nok. Her har han Båthold 10 da. 52-35. 28-30. Går inn på 51-28. Han er en trekstad kjører. Ja, han kjører på både Sigrad før, skjønner du. Det har han også, absolutt. Ja, tape mye tid! 29. Det er raskeste fall. Kommer opp her nå, i sluttfasen av sikkert her. Inne der, ja, se der. 28-13. Det må Magnus styre på. Robin har kjørt bra han nå, altså. I tvil om det. Kommer inne på 51. 27-38. Han har gjort et perfekt løp i siste omgang. Der er vi på 45. Tønnevåsgjøren kommer her. Åh! Det var 27-69. Kommer opp her nå. Kommer bak! Han har ikke kjørt mange bakløp heller, skal ta seieren her. Det ville være en liten sensasjon her nå. Men nå spørs du hva Bråten får til, kommer her på de siste meterne. Slåss med. Gjør 27-28 nå. 27-89, mellomtidpassering. Inne der. Det blir for svart. Går den opp her. Siste meterne. Ferdig kjørt på 52. 27. Over i sin 340. Innebra. 26. Bra. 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 Det gir vi samme mellomtid passer som Grøterud. 49-31 har Kjetil Grøterud. Og bra opp her nå. Fire på. Bra, bra, gjennom fire. 51, ulike bak. Ja, har i lomma. Så gjør den siste avslutning her. Og bra opp her nå. Det er 40.
Ja, 27-3 av før, ja. 27-3 av før. Tørre forhold og perfekte forhold. Da er det 49-60, ja. 43 som var Martinsen i siste omgangen. Inna. 27-60. I 48 gjør han. Vei videre oppover, har beste tid 54. Bak bil, skjønner du, så det er liksom ikke, så det rekker ikke helt til her. Nå er det tørre forhold, alle er utrolig vann. 52, 37, 27, 30, skal det holde. Kan hende det kan gå. Kommer oppover her nå. I Karsans bil. Belfi ligger bak, sa han nå. Du er åpne, Belfi. Hvorfor skal du være med? Jeg tror ikke dette går igjen. Du er 8-11, du ligger bak. Du klarer dette her. Jeg tror du har tatt på skjøtten. 7-6-6-6. Mercedes. Kommer opp her nå. 29-6-22 er foran. Og kjører han virkelig inne her. Det der gjør 31. 31. Det som var litt roligere nedover her nå. Han kommer rolig også. Det var veldig rolig. Rolig avbalanse. Det er et slags teknisk problem her. 55. 26-13. 26-13. Det var det. Første mellomtidsplassering. Har de kuttet i nå. Det er avgjørende. Andre ene runde. Tredje omgang. Det er helt avgjørende nå. Lena Marsson kommer. Inne på 40. 26-21. Dere bak Paulsen. Dere tar igjen til. Ja, går inn på 48-40. 26-41. Da kommer det på Paulsen. Der. Drar med seg reisverk og ja. Da henger det på kjøkkenveggen. Kjøkken på en trekk her. 25-79 på Paulsen. Da vil han sette inn og takke her. Og det gjør han. 25-45 han er foran. Og kommer opp over her nå og stiger der fram. Skal du. 25-45 er ulite foran Paulsen, kommer opp her nå, kaster seg litt i. Jajamen så! Kommer han opp her. Inne på 56-73. 59-63. Ja. Plutselig å ta løpet her nå. Kamera, så gjør jeg på kanten.
inne på 53-67. 28-80 gjør vi. 28-80 på den. 70 inn på 75-09. Kan vi på? Går vi nå på? Q9-44 i mellomtid. Inne på 53-05. Det ble galt. Da fikk vi noen mellomtid der, dessverre. Kommer han opp her med sin siste uke. Mannen med Suzuki'en, 71-51. Henriksen. Så kommer Lars Oppmerksen her. Gjør det på 50-30. 20-25-30. Syv og tyve før. I 72 for å ta grepet her nå. Her er det kommer. Kan man sette press på de andre da? Det er klart. 25 gjør han, det er bra. Han har noe på gang nå. Høkkeren. Nå, så det virker de fraser av hjemme. Ja, passer seg inn her nå i siste svinget. Den kommer på seg inn på 90, 26, 90, ja. Trå på oppover. Men du har det i lomma allerede. Inne på 40. Riktig minstak, og det blir kjent på dagen. Kommer her igjen Subaru Impreza. Og bare inne på 5. Da ligger du bak Frode. Nå skal jeg inn mot det bildet her, det tror jeg neppe. Det er ikke fort nok. 51. 26. 26. Da har du gått til gang her nå. Vi løper her nå. Blande seg inn i et tett bilde her nå, hvis du får til en god avslutning. Inne der på 49. 26-18 gjør han. 26-18, ja. Bra, veldig. Vi har fyr på, Mitsubishi Evo 6. Kan legge et lite frisk av Grøndal, hvis du skaffer på nå. Og gjør 48-50. Åhåhå, han går på 25-10, han går på 25-10. Opp til mellomtidpassering, uansett glass og omgang. Kommer her på de siste meterne. Og gjør det på 47-40. 9-60 er han. Åh, han er inne! Og hva tror vi da, når jeg sier 50-42? Det er Kristian Sandmo som vinner klassen. Gratulerer så mye. Lars tar andreplassen. 25-45 er ulinde foran Berlsen. Kommer opp her nå. Kaster seg inn i siste sving.
Og her inne der, jajamenn, så klarer han det på 47.06, dere! 47.06! Da har du vært og stå på pallen da, vet du. Da har han tatt helt grep i NM. Da leder han både første og andre. ...34.40. Kom her, Grøtrud. Volvo original på ett. Inne på 1-0. Ja, vi har kjører fire etter nede, eller hva driver han? Vi skal kjøre biler. Kom igjen da. Kom ned til mål. Det blir noe drøftet. Hva ting er det han driver med? Han kommer. Han kommer siden, så får vi det. Vi ser hva Glenn har fått på slutt der. 53-50 hadde du i første omgang. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kjører på hjemmebane, så absolutt. Inne på 54-64. Gjør vi 29-33. Og han greper her på første mellomtidpassering her nå. Hansen klemmer til, da. Vi har fått på 1-1-1. Det er ikke det, men han blir bra til å gjøre det her nå. I Østfoldhus er vi inne på 53. Det er nøyaktig samme tid som Hansen. Barna da. Og så kommer han til den her. Det er til Hansen. 9-0-1 i land. 29-0-1 og raskeste mann så langt. 9-0-1 og raskeste vår første mellomtid på. 52-28 her i første. Tror vi skal få bedre Assili her nå, for det er jo Assili. Inne der, ja, 52-63 er det. Hadde han i første omgang. To. Og gjør 9-40. Det er ihop å kunne gjøre det på siste del biter hos deg. Men vi skal se hva du klarer. Magnus er inne på 53. 29. Litt raskere, men du er helt i topp her nå med det. Inne på 53-0. 75-0. Det er en ball, og skal han sette støtte på Bråten. Han får 28-75, altså. Passasjeren kommer og får det her.
Har en svakere tid, men 53-35. Det har så stor tid. Her kommer TV-kjøret. Det er fortsatt på veien. Åh, fyrt. Men han står midt i veien, så han starter fort opp igjen. Men han gjorde en feil inngang her, og ble stående på tverren, og har spolet litt innmuligheter. Og klokka løper, og det blir ikke noe ut av det. Det er en av Castro, og er inne i mål på 1-14. 27, 9 av feil, Kjetil Grøtterud, nå har han bestemt seg. Her skal det fyres. Gjør 59,50. Da spørs om han klarer 10 at det grønner 50,90 var det. Ja, 50,01 var det. Og bunger litt mot mål her, men gjør 50,50. Seks i mellomtid på Nilsen her nå. Inne på 51. 9,69. 9,69. Her nå, den åpningen der var Tinsen. Nå er det på det her til åpner nå, Martin. Ja, inne på 52,70. Lise, nå skal vi se. Så det er nok ikke mer. Den presser seg inn på 58. Og da skjedde det. 9 blank, 29 blank. Legger seg på plassen. Åh, spørsmålet skal holde på lasten da, eller skal det bli sambo her? Da blir det spørsmålet. 1,62 har lasen. Hette plassen på slutt der. Hva blir det? Hva blir det? Nei, det går ikke. 26,80. Inne der, 32,80 den denne gangen. Hvordan grøtter du den mellomtidpasseringen der? Ja, da spørs det om ikke Ole. 59,64 må du under. Skal du stå over her nå? Kommer han med sin holde og bremser seg inn her nå. Ja da! Bra gjort inn oppover her i system. Her går det så røyken fraser, ja det gjør det! Da er det så ikke svingt her, det kan du se. Det er noe gærlig forstilling av her. Ja, problemet med å komme seg til...
Og til slutt så stopper hele purka. Og det stopper igjen. Da er det for litt, og nå er det for mye. Nå er det for mye. Nå er det for mye. Det bare røykelegger alt som er her. Men Marit er på vei opp her. Og med autosalg, vet du, så går det unna. Anders Bråten som leder her med 51-82. Inne der på 52 minutter. I mellomtid. Da spørs om det går fort nok. Her har han Båthold-tid her. Innen 52-35. 51-03-50. Går inn på 51-28. Han er en trekkstad-kjører. Han har kjørt på både Sigrid før, skjønner du. Det har han også, absolutt. Ja, ta på mye tid! 29. Det er raskeste mann. Kommer opp her da, i sluttfasen sitt hjem der. Inne der, ja, så der. 28-30. Det må Magnus styre på. Robin har kjørt bra han nå, altså. I tvil om det. Kommer inne på 51. 27-38. Han har gjort et perfekt løp i siste omgang. Der er vi på 45. Fødevåsgjøren kommer her. Åh! Det var 27-69. Deinboll har ikke helt... Kommer opp her nå. Kommer bak, altså! Han har ikke kjørt mange bakløp heller, skal ta seieren her. Det ville være en liten sensasjon her nå. Og nå spørs det hva Bråten får til, kommer her på de siste meterne. Slåss med. Gjør 27-28 nå. 27-29, mellomtidpassering. Inne der. Det blir for svart. Går nå feil. Siste meterne. Ferdig kjørt på 52. 57. Over i sitt 340. Mm-hmm.
Kjempebra. 26-26. Kappen er på gang her nå. Kjetil Grøtre i singel Ola Fredriksen. Det er jo bare fire verktøy her. De satte vel at de passer inn som Grøtre. Avslutningen da, 49-31 har Kjetil Grøtre. Bra opp her nå, fire på. Det er en bra gjennom fingeren. 51, litt tilbake. Det er en bra gjennom. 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 Det er da, 27-3 av før, ja. 27-3 av før. Strekkert på Hansen. Det er tørre forhold og perfekte forhold. Da er det 49-60, ja. 43 som var Martinsen i siste omgangen. Inn da. 27-60. I 48 gjør han. Vei videre oppover har beste tid 54. Bak bil, skjønner du, så det er liksom ikke, så det rekker ikke helt til her. Nå er det tørre forhold, da. Det er utrolig vann, da. 52, 37, 37, 30 skal det holde. Kan hende det kan gå. Kommer oppover her nå. I Karsans bil. Hjelpe ligger bak, Sandmo. Du er oppe, Elve. Du er oppe, Elve. Du ligger bak. Vet du om du klarer dette her? Jeg tror du har topp på slutten. 7-6-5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 
Yeah.
Vil du være med i kampen setet her? For det er vel ikke klokk. 32 år. Så langt. Så langt det. Ja, får vi se om det er hvit bil, ja.
22,82 på Hansen. Første mellomtidpassering, da var du tro gjerne for slutten her, skal du klare det? I den klassen her på Trond Dobbeltrøm Martinsen. Ikke uventet det, for han har det. Fire påbommer. Nå kommer inn. I 28. Kristian. Kommer du opp der? Kommer han opp her med sin inne der. 40. 22-21-30. 9,74 var under. Så er Ask. Der styrer vi inn mot Vistesving. Det går ikke. Nei, det gjør ikke det, Herbjørn. 26-71, ja. Der er han større Ask. Geir Paulsen. Nå er det noe på gang her. Geir Paulsen kommer oppover her. Fire på. Gjør en god sving nå. Leda maskin. 49,50. 26,99 mellomtid på tegn. Så var vi klare på slutt her da. Da er det tørre forhold for deg. Så er det medlemmer. Inne på 49,96. 67. Og kommer opp her. Da mytes dette inn av takker nå da. Vi finner Subaru. Ah, 49,04. 26,23. 26,23. Er i støtene sin Citroën Telemark-gutten her nå. Kommer de fullt trøkk oppover her med sin Citroën Sara. Han blir bestetid på siden her nå. Han gjør en krass intersving. Ja da, det gjør han. Ja, spørsmålet er klarer å ta igjen opp på slutten her. Kom her, han kommer. Kommer han fort nok. 48,23, det er en kanon tid. Det skal være det. Nere på 26,63. Oppover. Det er bare å fire på. Over for seg. Vi klarer den. 48. De er på vei oppover i løpet. Går inn på 55,09. Vi er altså til mellomtidpasseringen, du. Hva er det du driver med?
inne på 56-30. Han legger seg på 49-80, ja. Og da ble det andre bollet. Ja, han går til tet med det, Trøtta. Det var det ikke sett her. Det la Svarten Berntsen er på vei oppover. Inne på 51-05. 28-99. Gjør 52-26. 57-23. Det er den siste delen opp her da. Finner det rett spår og hår og fyrer på her. 50-80-80 gjør han. 50. En gang til. Den er bra. Den er bra, Kato. Inne på 49-72. 27-50, ja. Slå Tato her nå. Åh, det knasa. Går det? Ja. Du, den klassen her. Bare fire på her nå, Tommy. Og her er i sluttfasen av sitt andre forsøk her på Nordfjell. På 56-95. 28-27 på Kenneth. I 5.35 har du. Den skal vi slå nå. Kom igjen. Fyr på. Se der, ja. Den gikk i 1.75. Kommer det her. Ekkel. 26-09 på løpetakere. Raskest av disse som har kjørt det nå. Evo 6 her. Da er noen kjører her. Da er det flinke kjøringen her. Inne på 48-66, ja. 40. Tilbake. 26-40. Det er en første med en limon, Erik. Kommer han i sin Mitsubishi. Klare 49-95. Vi har da, han gjør 26-30. Mellomtidpasseringen. Han gjør faktisk fasen her da. Det blir spennende nok dette. Det blir bra nok her nå. Gjør det, ja. 43-26. Yeah.
94 ferdig. Men her kommer det flere skakstråder etter deg, Herbjørn Skjærherre. ...30-24. Herbjørn Målstad legger seg inn bak Herbjørn i 80, altså. Øre litt bak. Da må vi... ...8-16 er dette noe til. 16 er på Tom Einar Åsrud. Skal vi klitte... Vi er på gang midt her nå. ...29.85, her går det for smått, mister. Når det fyrer apparatet skal du være med her nå, er det siste del du skal gjøre da. Ligger nå. ...30 gjør vi, 28.30. ...28.39 kommer øyeblikket feilere. Petter Paulsen. Ikke noe mellomtid på deg. Få gå. Sliter vi litt med mellomtid. Mellomtid på deg. Mellomtid på deg. Jeg tålte ikke pausa. Thank you.
seg inn i feltbildet her. Veldig tid nå da. Åh, det er rett alt. Det er ikke sånn. Det synes vi ikke om svarten kommer oppover her nå. Magne Gjerval, Trøndelag, Nav Motorsport Nede i bakken her.